Industrikommunen vokser fram. Gruvedrifta i Sulitjelma er starta opp. Her er minere med søyleboremaskin i grunnstålen. Gruvedrifta hadde sentral betydning for framveksten av Fauske kommune. Marmoren i Fauske var kjent allerede på 1700-tallet. Drifta kom i gang rundt 1880, her fra det gamle hvite bruddet i Løvgavern. Marmoren som tas ut i dag, er i hovedsak såkalt Norwegian Rose. Arbeidere ved Kistrand skiferbrudd ca. 1912. Skiferbruddet ble drevet fra 1890-tallet og helt fram til 1950-60-tallet. Det var hele tida Valnesfjordbygdas største arbeidsplass. Det Sulitjelma som var. Industristedet Sulitjelma var tidlig ut med elektrisitetsutbygging. Den første generatoren ble bygd i Fagerli i 1893, og strømmen ble brukt til belysning. Her er Fagerli kraftstasjon i 1930. Storkontoret. Her holdt verksledelsen og administrasjonen til. Bygget ble oppført i 1908-1909. Bygget er vakkert arkitektonisk utforma. Fotoet er fra før 1918, da det ble malt hvitt. En del av de staselige byggene i Sulitjelma som gruveselskapet førte opp. Til høyre storkontoret, deretter gjestgiveriet, messa, verksbutikken, dampkjøkkenet og sykehuset. Elever i middelskolen i Sulitjelma 1923. Gruvebyen fikk byskolestatus allerede i 1913, og middelskole ble innført i 1916. Stedet var et foregangssted for den tidas utdanning. For å få malmen transportert fra Sulitjelma til Skjønstå ble det satsa dristig på utbygging av jernbane. Banen, som var smalspora, ble åpna i 1892 og var en av verdens nordligste. Skjønstå vokste i takt med økende transport ned fra Sulis. Her var det boliger, butikk, skole, kislager, stasjonsbygning og lasteanlegg med kai. En båt med tre kislektere er på tur ned til Finneid. På vinteren var isen på øver og nedvann for tjukk til at båtene kunne gå. Men vår og høst ble det sprengt råker i isen for båttransporten. Sprenginga ble utført manuelt. Dynamitten lastes på en spark. Her bores det høl i isen for dynamitten. Og her sprenges isen. I 1929 ble det bygd ny utskipningskai og et stort lager for råmalm på Finneid. Her laster 23.000-tonneren Arctic Vasa svovelkis til Helsingborg. Fotoet er fra 1970-tallet. Friluftsliv og hytteliv ble tidlig en stor aktivitet i Sulis. Her er Tore Bottenmann sammen med bestefar Carl og hundene ved Lysjhytta i Kjerrtoppen sommeren 1954. På fjellstedet Jakobsbakken var det også gruvedrift fra 1902 til drifta opphørte i 1968. Her var det et lite, men aktivt samfunn, her fra en lørdagsdans på lokalet i 1958. Det mangla ikke på sprekinga i Sulis i hin håre dager. Her er Jon Johansen i håndstående, holdt av Ole Aasen. Oppvisninga foregikk på festiviteten ca. 1960. Fagerli-unga poserer for fotograf Gudrun Slettvold. Fra venstre Elsa Johansen, Jon Erik Hultmann, Mariann Joakimsen, som holder Anne Berit Henriksen, og til høyre er Else Nilsen. Sulitjelma sanggruppe, med sin leder Mari Hugås, ble kjempepopulær. Gruppa ga ut plater og kassetter, og opptrådde i TV flere ganger. Her er fra en opptreden på Folkets hus i Sulis. Gruvedrifta i Sulitjelma legges ned. Til tross for stor mobilisering for å berge gruvedrifta, valgte eieren, Elkem, til slutt å innstille drifta. Siste skiftet gikk 21.6.1999. Siste skiftet gikk 21.6.1991. De her bildene, tatt av fotografen Ernst Furuhatt, forteller uten ord sin bitre historie. Et streiftog fra Sulitjelma i dag. Mons Petter-festivalen er blitt en årlig kulturbegivenhet og er kjent langt utafor Fauske. Her åpner Tove Karoline Knutsen Arbeiderkulturfestivalen i 2005. Pia Blind Helland heiser Mons Petter-flagget, et oppdrag hun har hvert år.
Vi lar Pia Elisabeth stå som representant for de samiske familiene som bor og virker i Fauske kommune. I det ærverdige storkontoret er det aktivitet også i dag. Her er ansatte i Nordland Taxi, et urmakerverksted og medlemmer fra Sulitjelma historielag som har sitt historiske arkiv her. Sulitjelma Adventure satser nytt og friskt i sin næringsvirksomhet, blant annet med flyturer over grensa til Mavas. Her er to av gründerne, Bjørn Skoglund og Tom-Erik Lund, med flyet. På Sulitjelma skole har de en lesegruppe, og alle i gruppa får ei stjerne etter hver femte bok de leser. Her er fire fra gruppa foran morsomme og spennende bøker som de skal gi seg kast med. På 1950-tallet startet en storstilt kraftutbygging i Sulitjelma, som skulle få vidtrekkende betydning for næringsliv og bosetting i Fauske og distriktet. Her er et arbeidslag på damutbygging i Ballvatten 1956. Fattigdom og tuberkulose i gamle dager. Røvika fattiggård i 1936. Hit kom dem som ingenting hadde. De arbeidsføre arbeidde på gården, som rommet omtrent 40 beboere. En søndagsformiddag på fattiggården. Gubbene kan nyte en fridag i solskinnet på stabburstrappa. Praten går, kanskje om arbeidet som gruveslusk i Sulitjelma. Pasienter og pleiere ved Røvika tuberkulosehjem. Tuberkulosen var en frykta sykdom som særlig rammet unge mennesker. Pleiehjemmet ble bygd i 1910 og lagt ned i 1958. Et mangfold av virksomhet før og nå. Brattengården på Leivset. Her bodde Johannes Bratteng, som hadde en forunderlig helbredende kraft. Hit kom syke mennesker fra hele landet, opp til 8000 per år. Bratteng døde i 1967 etter nesten 50 års virke for sine medmennesker. Leivset aksjekalkbrenderi 1899-1962. Kalken fra Leivset hadde et marked fra Namsos i sør til Narvik i nord, med Sulitjelma gruver som stor avtager. På bildet ses ovnen, driftsbygninga, kai og trallbane. Bernard Kokk med seks av sine sju barn fra 1890. Kokk, som bygde opp en stor handelsvirksomhet på Venset, var en dynamisk og samfunnsengasjert mann med mange interesser. Kokkbrygga på Venset fra ca. 1900. En båt har lagt til, og det er liv og røre på kaia. Øynesodden skimtes i bakgrunnen. Bernard Kokk i hagen foran våningshusene sine på Venset. På trappa sitter damene ved kaffebordet. Sammen med bestefar Kokk er hans datterdatter Anna. Årstallet er omtrent 1905. I 1925 startet drifta ved Fauske andelsmeieri. Anlegget var topp moderne med skumming, pasteurisering, kjerning og ysting. Senere ble det også iskremproduksjon her. En stor arbeidsplass som ble lagt ned i 1992. Et av Fauske samvirkelags bygg fra ca. 1960. Samvirkelaget har opp gjennom tida hatt en sterk posisjon i Fauske, og i dag er Coop Fauske en sentral aktør i fokussenteret. Sivert Langseth ble Fauske Lysverks første maskinist ved oppstart i 1913. Han sørget for at lysmotoren, en Bolinder råoljemotor, ble slått på om morgenen og slått av om kvelden. Et arbeidslag utenfor Mølla på Finneid. På Mølla ble det malt korn helt fra 1931 og fram til 1966, da møllemester Trygve Leifseth død og kornmalinga ble innstilt. Trygve Leifseth ser vi her som nummer to fra høyre. Bildet er fra 1948 og viser interiøret i Arnt Pedersens butikk. Butikken lå der hvor Gunns klær har lokaler i dag. Vareutvalget er beskjedent etter krigen, en tid med rasjonering. Medarbeidere ved Fauske Hotell i 2003, da bedriften fylte 70 år. Hotellet er en av Fauskes mest markante virksomheter, et fullservicehotell kjent langt utenfor kommunegrensene. Peter Arctander Pedersen kom til Fauske i 1895. Her etablerte han en av Fauskes eldste handelsvirksomheter, EPAS, foruten å starte en rekke foretak som skulle bli viktig for stedet. Hans barnebarn, Cato Pedersen, har videreført det tradisjonsrike handelshuset, og Cato og EPAS kan stå som verdige representanter for handelsstanden på Fauske.
Fauske sentrum ble bomba av tyskerne den 22. mai 1940. Tre mennesker omkom, og gata ble nærmest utslettet. Men ikke alle gårder strøk med. Blant annet sto Klettegården, Epas, igjen. Fra en kommunal stall, hvor folk fra bygden satt hestene inn når de kom til sentrum. Stallen ble overtatt av tyskerne, og det er tyske hester og hestepassere vi ser på bildet. Ei vogn med tyskere knipsa i gata på tur til Djupvik i Sørfold, hvor tyskerne hadde en leir. På datidas veier ble det nok mye hump og skump, uten støtdempere og med jernhjul. Blant den menige tyske soldat var det mange ungdommer. Her er en gjeng tyske unge soldater på tur på Klungset. Banjoen er på plass, og det blir avsunget lystige sanger. Tyskerne tok i bruk Telegrafverkets bygninger, Teletunet, under okkupasjonen. Disse tyske soldatene er avfotografert på trappa utenfor den såkalte messa. Tyskerne hadde et eget hornorkester som var stasjonert i Fauske under hele krigen. Rett som det var ga de konserter, og her er de avbildet mens de spiller i gata. Valnesfjord, ei moderne jordbruksbygd. Styret og betjeninga i Valnesfjord samvirkelag i 1932, da laget ble 25 år. Laget var den første kooperative handelsforeninga i vår kommune, og den tredje som kom i gang i Nord-Norge. Simon Slottvik fra Valnesfjord. Denne skifriskusen tok hele 14 kongepokaler samt OL-gull i kombinert i 1952. Slottvik får stå som representant for bygdas mange skiesser opp gjennom tiden. Valnesfjord i dag. Den store Lions røde fjæraksjonen i 1977 ga støtet til etableringen av Valnesfjord helsesportsenter, som ble innviet i 1982. Senteret er en av Fauskes største arbeidsplasser. Valnesfjord er en stor jordbruksbygd i Nordland, med godt jordsmonn, gode lys og temperaturforhold. Her fra potetåkeren til Ansgar Iversen og Ragnhild Dreyer på Stemland. Valnesfjord gullrota er verdensberømt. I bygda er det to store gullrotbønder, nemlig Harald Stokland og Geir Henriksen, sistnevnte på Nes. Her har han og kona Lill, begge til venstre, 50 mål gullrotland. Valnesfjord Hobby- og Husflidslag selger lokalprodusert håndverk. Her er noen fra styret i butikken sammen med Olea Karlsson, som vi ser til venstre. Hun er kjent for sitt ypperlige flatbrød. Mottoet for kulturdagene er «Det viktigste er å gjøre noe sammen». Fra Herrelagets konsertkafé på Fellesheimen, med løs snipp og barbershop-stil. Dyktig oktett med glimt i øyet. Seminar i disco streetdance er det også under kulturdagene, her for aldersgruppa 12-14 år. Margit G. Hansen fra Dans Fauske var instruktør, og jentene stilte sporty opp for fotografen. Små glimt fra et vidtfavnende kulturliv. Gunnar Pedersen i elegant positur. Han var ildsjel og primus motor for det bekjente amatørteatret Refleks i Fauske, som ble stiftet i 1947. Foto av elever og lærere i fylkeskolen 1951, 2 år før skolen ble nedlagt. Fylkeskolen startet opp i Fauske i 1903 og hadde elever fra hele fylket. Å gå på turneringer var en del av dagliglivet både for store og små. Turn som fellesidrett var en populær aktivitet, og datidas turnstevner samlet et stort antall barn, ungdom og voksne. Før i tida var det mange hoppbakker rundt omkring i kommunen. Disse er stort sett forsvunnet i dag, og med dem hoppsporten som breddeidrett. Her fra Klungsetbakken i mars 1961. Dukkeselskap i Balmigata 11 i 1963. Ved bordet nærmest til høyre Karin Alstrøm, og deretter Rutt V. Andreasen, og så følger Ranveig Alstrøm og Tove Vatnan. Fauskejazz. Ivar Antonsen på vibrafon, Odd Sture Selfors på trekkspill, ukjent bassist og trommis, spiller på Fauske Samfunnshus under arrangementet Weak Spot 8. mai 1966. The Arrows, Shadows-bandet fra Fauske, klarte å skape sin egen stil og oppnådde stor popularitet på 1960-tallet. Fra venstre Geir Mortensen, Nils Ole Steinbakk, Torstein Leirvik og Erik Sundby. Skitur til Mekalhytta i Korsågdalen 1961. Fra venstre William Andreasen, deretter en ukjent, Alf Høglund,
Else Margrethe Andreasen og en ukjent. Gutteturnere på rad og rekke. Instruktørene Åse og Finn Dragland fra et turnstevne på idrettsplassen 1965. Tiurpatruljen 1 på tur. Fra venstre en ukjent, deretter Ragnar Skjerstad, Johan Fredrik Remmen, Roger Rørvik, Almar Haugli og Bjørnar Fredheim. Sittende foran er Finn Stenhammer. Sangen og musikkens dag, juni 1966. Medlemmer av Fauske Blandakor defilerer gjennom gata. Lærere ved Fauske Folkeskole 1956. Mange av datidas Fauske-unger fikk sitt første møte med skoleverket gjennom disse lærerne. Fauske kommune har pensjonistforeninger i Sulitjelma, på Fauske og i Valnesfjorden. Her er medlemmer i Fauske pensjonistforening foran sitt møtested, Fauske Eldresenter. Det populære marmor- og krystallbandet med utspring i kulturskolen har spilt siden 1994. Bandet har medlemmer fra Fauske og Sørfold. Arne Kristensen er leder og instruktør. Egil Karlsen Finneid fikk Fauskes første kulturpris da den ble stiftet i 1991. Egil spilte kornett i Finneid Hornmusikk i 67 år, og var ellers kjent og kjær med sitt trekkspill og gode humør. Breddeidretten. Små glimt fra breddeidretten i kommunen, som engasjerer store mengder av barn og unge. Her er Fauske Sprints småguttelag, som består av gutter fra Valnesfjord, Sulitjelma og Fauske. Fauske Helsesportlag har mottatt mange priser for sitt brede aktivitetstilbud til en stor medlemsmasse. En av aktivitetene er bueskyting, som engasjerer både barn, ungdom og voksne. Dans Fauske engasjerer flere hundre voksne, ungdom og spesielt barn i Fauske, som har leke-danseaktiviteter hver uke på Samfunnshuset. To ganger i året har de oppvisning i Fauske kino. Dans Fauskes glitrende gode dansepar Susanne B. Sandberg og Torbjørn S. Urskog har danset seg til en rekke mesterskap i både inn- og utland. Fauske svømmeklubb driver den populære Barnas svømmeklubb, som aktiviserer ca. 200 barn og unge gjennom hele sesongen. Dette flotte jentefotballaget fra Valnesfjord vant andredivisjon for jenter sesongen 2005. Trener og lagleder er Kolbjørn Karlsen. Finneid IL's jentehåndballag etter finaleseieren mot Harstad i regionmesterskapet, nordnorsk mesterskap i april 2005. Fra venstre bak er trener Espen Johansen. Fauske et knutepunkt. Nordlandsbanen ble offisielt åpnet til Fauske den 1. desember 1958. Her ruller åpningstoget inn på Fauske stasjon i nærvær av et stort publikum. I desember 1956 sto forlengelsen av Sulitjelma-banen fra Skjønstå til Finneid ferdig. Foto fra 1960, som viser toget fra Sulis med passasjerer. I 1955 ble den nye rutebilstasjonen på Fauske tatt i bruk, her fra det nye flotte anlegget med busser og sjåfører. I det nye bygget ble det anlagt bensin- og servicestasjon for Shell. Marmor i Fauske. I over 120 år har det vært marmordrift i Fauske. Her er fra bruddet koloritt på Leivseth med sine vakre marmoreringer i kalkstein. Til venstre eier Carl Martin Braseth og Henrik Braseth. Fra marmorbruddet i Løvgavern. Her tas den unike marmortypen Norwegian Rose ut, en marmorsort som er brukt i monumentalbygg verden over. Teletunet, et yrende liv i tradisjonsrike bygninger. Dagens teletun var tidligere Fauske radio. Bygningene er fra 1920-tallet og har en interessant telehistorie. I dag holder lag og foreninger til i de kommunaleide byggene. Fra lokalene til Fauske husflidslag i messa. Laget tilbyr hobby- og husflidsprodukter fra ca. 100 lokale tilvirkere. Laget, som har 55 medlemmer, har stor aktivitet og kjører ulike kurs. Malergruppa har eksistert siden 1979 og har hatt mange ulike tilholdssteder før de fikk lokale på messa. De kreative damene maler på glass og porselen og har en egen brenneovn. Allianseidrettslaget Fauske Idrettslag, som ble stiftet i 1902, har kontor og møterom i messa. Fra venstre, tidligere mangeårige lagsleder Laila Nordhaug, og til høyre, nyvalgt leder Hilde Nystad. Fauske Speidertropp 1 har hatt lokale i messa i mange år. Her lærer barna praktiske ferdigheter og får oppgaver som skal løses.
Speiderleder Annifrid S. Ludvigsen. Fauske Radiohistoriske Forening har også lokale på messa. De har en interessant samling av radioer, bånd og platespillere, TV og telefoner fra tidsrommet 1920 til 1980. Strykergruppa, eller Jasminas fiolinskole ved Kulturskolen, øvde tidligere på et knøttlite rom på messa. I 2006 har de fått romslige lokaler i sentrum, og skolen har ca. 150 elever. Den tidligere fjøsen, bygget mot vest på Teletunet, rommer i dag LHL-huset. LHL driver flere aktiviteter på huset, blant annet dreying, treskjæring, rosemaling og knivmakerkurs. I det tidligere maskinhuset, bygd mot øst, holder voksenpedagogisk senter til. Elevene på bildet kommer fra Afghanistan, Tsjetsjenia, Somalia og Tanzania. Den gamle telegrafstasjonen brukes i dag av Odd Fellow-orden med sin loge 144 marmor. Laget har nedlagt et omfattende dugnadsarbeid på bygget, og her er en av dugnadsgjengene i aksjon. Kommunestyret i Fauske 2005. I jubileumsåret er det Kjell Eilertsen som er ordfører i Fauske kommune.